Og det jeg kommer med nå ganske nytt. Vi har så vidt presentert det en gang før, og jeg skal med en gang si at dette her ikke bare mitt verk. Frida Thun som sitter her nede, og Åslaug Bjerke som også hos oss I Fix, har jobbet mye med å fremskaffe dette her, som altså kalles GEP-prosjektet, gode eksempler på praksis. Og det vi skal prøve å se fra det prosjektet rett og slett, hva sier internasjonal og norsk forskning om hvor vi hen I digitaliseringen? Vi skal liksom løfte, liksom når det går I litt sånn sted hvor det veldig høy vegetasjon, og så klarer vi å komme opp hvis det, så klarer vi å kikke litt rundt oss. Så, ok, hvor vi hen nå? Det skal vi gjøre. Og så skal vi se på hva vi har sett på når vi har vært og sett på elever som har vært I prosjektarbeid eller annen type undervisning I 20 forskjellige klasserom på 10 forskjellige ungdomsskoler I dette året fra januar til slutten av mai. Men aller først, hva vet vi? Vi hadde masse iPader på skolen, men vi brukte det bare I noen undervisningstimer. Sånn I musikk for eksempel. Så kunne de komme og si, I dag har vi iPad. Så de hadde nok iPader til en klasse, men ikke til hele skolen da. Dette sant, en elev som reflekterer tilbake I våre intervjuer på hvordan de opplevde skolen var før de fikk sin egen. Slik at teknologien har jo alltid kommet på besøk til elever de siste 20 årene. Eller elevene dro på besøk til teknologirommet, altså datalabben, og gåturen og det å slå på maskinene tok som regel mye mer tid enn den aktiviteten. Jeg må bare fortelle, vi drev på rydder hjemme, og så fant datteren min en lapp hun skrevet I tredje klasse. På barneskolen. Det da noen år siden, cirka 10. Vi hadde data I dag. Jeg fikk det ikke til. Sant? Så det liksom, vi var liksom på besøk hos maskinen eller I maskinrommet. Men nå de der altså. iPhone eller en annen type smartphone som vi har hatt I 10-12 år jo der hele tiden. Og nå skjermen I klasserommet. Får bare se her. Monitor sånn, ikke dybdemåling akkurat, men det en temperaturmåler på digitaliseringen av norsk skole. Og vi har altså hatt fra 2003 til 2019, altså over 16 år, et spørsmål som blitt stilt til samtlige elever I norsk skole på utvalgte trinn. Hvor ofte bruker du datamaskinen? Og de som har svart oftere enn 4 timer per uke I undervisningen, det de dere ser her. Videregående skole fikk altså datamaskinen I 2007-2008, kom seg på godt over 80% på mer enn 4 timer I uka. Og det slått sammen 4-9 timer og 9 timer og mer. Så det to kategorier som slått sammen. 7. Og 9. Trinn, 4. Trinn har ikke vært med før nå første gang, har på en måte ligget her sånn hele tiden. Inntil nå. 36% opp på 9. Trinn og 32% opp på 7. Trinn. Dette store hvite feltet her det feltet hvor nasjonale myndigheter av en eller annen grunn ikke har lyst til å finne ut noen ting om hvordan det skjer med digitalisering I norsk skole. Dette feltet her, hvor alt var relativt likt, har hatt masse undersøkelser. Det en bakgrunnshistorie, og det sikkert mange ulike faktorer, men denne undersøkelsen her, Monitor 2019, den kom for 2 uker siden, og det nyeste vi har om norsk skole og digitaliseringen. Den sier blant annet tilgang til datamaskin på skolene. Elevene på mitt trinn har fått hver sin datamaskin fra skolen. Det altså lærerne som har sagt noe om det. De har en enormt høy svar, altså antall her mener jeg på 9. Trinn. Det skal sies at dessverre, hvis du leser metodekapitlet her, så ligger vi på en svarprosent på mellom 17-22% på dette her. Så sånne tall må da tas med en liten klippsalk, men kan gjøre det man ofte gjør I forskningen, at man sjekker med andre datakilder, og nå kommer jeg nemlig til en kanskje enda bedre enn. Og så har de spurt også hva slags typemaskin, og da går det jo altså ganske mye I PC-er etter hvert, og så går jo nettbrettet, for eksempel iPad, noe ned. Og dette vil dere på en måte kjenne igjen som et slags mønster. Så har vi gjennom det arbeidet vi gjør I Dekomp hatt veldig mange gode dialoger med våre samarbeidspartnere. To av de Asker og Bærum, og de har valgt hver sin teknologi. I Asker så det per I dag cirka 9-10 000 Chromebook til elevene,
Og i Bærum så er det ca. 17 000 iPader til elevene. Og begge kommunene har drevet, bortsett fra at Røyken og Hurum nå liksom fra dette skolen kommer inn i Asker, så har altså alle elevene stort sett vært med hver sin digitale enhet i godt over ett år. Med det utgangspunktet og det samarbeidet og det nettverket de kommunene hadde, så begynte vi å lage en kommuneoversikt som faktisk tar for seg de største kommunene i landet. Og den foreløpige oversikten, og her er det slider som er in the making, så jeg viser det her, og så får dere tenke at det er mye bedre å gå på Fiks sine sider og se de oppdatert enn å bruke mobiltelefonen til å ta bilde. Men det viser i hvert fall at vi har sett på antall innbyggere selvfølgelig, og elever, dette ligger jo offentlig, sant? Og så har vi spurt, eller på annen måte skaffet til vei informasjon, om antall digitale enheter i hver kommune, og hva slags type det har. Og så om de på en måte er ferdige med at absolutt alle elever i kommunen har sin egen digitale enhet. Og den går til 25, og her er vi ned til Grimstad, som er den som akkurat klarer å bli med på lista over de 50 største. Altså kommuner er jo i ferd med å bli større og større. Så når du har dekt opp det her, så har vi altså 57% av alle elevene i Norge, selv om det er cirka, ja, spørs litt om du tar før eller etter kommunesammenslåingene, det er cirka 270 kommuner eller sånt nå, as we speak, som vi mangler. Nå er det ikke sikkert at dere sitter med oversikten på hele deres kommune, men hvis dere skal ta en hunch, kan dere rekke opp han av dere som mener dere er fra en kommune hvor alle elevene 1-10 har sin egen digitale enhet, uavhengig av hva det er? Ja. Kan dere rekke opp, kan dere fortsette dette på han av dere? Dette er også en sånn strekkøvelse, for det er en veldig lang sesjon der. Fortsett å rekke opp handa, og så rekker de andre opp handa som mener at i hvert fall en del skoler har begynt å få 1-1. Altså for eksempel alle ungdomsskoleelevene, 5-7-elevene. Ok. Tusen takk, da er vi på 80%. Kan du rekke opp handa dere som, så langt dere vet, ikke tror noen skoler eller elever har sin egen digitale enhet i kommunen deres? Og kanskje er man ikke helt sikker på det, så man rekker ikke opp handa. Men poenget mitt er at antageligvis høsten 2020, når vi får fagfornyelsen, så er vi altså på vei inn i klasserom 1-10, hvor vi i gjennomsnitt har det slik at 2 av 3 elever i landet har sin egen digitale enhet. Jeg sa i A-magasinet før i høst over 50%, og da hadde jeg ikke denne oversikten, så jeg har gått og hatt litt vondt i magen etterpå. Det er veldig skummelt å være forsker og si sånt, men nå tror jeg blir mer og mer sikker på at det kan vi si. I 2020, høsten, 2 av 3. Og her er liksom våre tall. Og så er det da slik at 20 av de 50 største kommunene, de har 1-1-dekning for alle sine elever, og antall elever i disse kommunene utgjør altså 49% av den totale elevmassen i oversikten. Og så er vi ikke helt ferdige, så Frida Thunesen sitter med den oversikten her. Hvis noen av dere har informasjon, og det trenger ikke være blant de 50 største, for vi har veldig lyst nå, og vi har fått ganske mange mailer fra andre kommuner som sier, ja, nå, alle sammen har nå, det hadde de fra denne høsten her. Så ønsker vi å lage en sånn oversikt, fordi at vi opplever nok at i dette arbeidet som et, hva skal vi si, en merverdi av GEP-prosjektet, er at både KD og UDIR og sånne er ganske interessert i å snakke sammen om hva slags oversikt vi har. Og det er dere også en veldig god hjelp til. Så send gjerne en mail, gi oss en eller annen oversikt, hvordan det står til oss dere. Ja. Så skal dere få valgfri oppgave, for at vi må ha litt mer valgfrihet her også. Nå skal dere få lov rundt bordet, for nå jobber vi litt induktivt. Vi skal inn i denne problemstillingen her, men dere skal få lov å tenke litt høyt. Hva gjør egentlig denne digitaliseringen som vi nå har dokumentert med arbeidsformen i klasserommet? Det er en mulighet. Hva er utfordringene med implementering? Da er det kanskje best hvis de som sitter rundt bordet faktisk har hatt en implementering i kommunen. Men man kan jo også lese seg til en del. Hva sier elever og lærere om deres erfaringer med 1-1? Elevene her sa jo noe om elevrollen sin i prosjektarbeid, men de sa ikke så mye om erfaring med at de hadde vært sin skjerm. Bli enige om en problemstilling rundt bordet. Dere får 4 minutter til å snakke om den problemstillingen dere har mest lyst på. Og blir dere ferdig med en, så tar dere selvfølgelig en til. Vær så god.